God dag. Mitt navn Morten Lorentzen. Jeg representerer Folkebevegelsen mot innvandring, FMI, som tverrpolitisk arbeider for en lovgivning og en praksis som vil sikre at Norge forblir en suveren og nasjonal stat med basis i vår kulturarv og vårt folks historiske fellesskap. All respekt og honnør til alle patrioter og sannhetssøkende frihetskjempere som har møtt frem her i dag for aktivt å sette søkelyset på at Norge kan miste sin siste rest av selvstendighet hvis regjeringen undertegner GSM. I motsetning til de som sitter i bygningen bak oss, representerer alle vi her fremmøtte majoriteten av det norske folk. Vårt fremste våpen er sannheten, og det frykter adelen der inne og alle omskoleringsidiotene i systemmedia. Avtalen Global Compact for Safe, Orderly and Regular Migration, GCM, skal underskrives 10.-11. desember i Marokko. Denne avtalen er utarbeidet av FN og er selvsagt mottatt med jubel og aktiv støtte av eurokratene i Brussel. Avtalekastet ble offentliggjort allerede i 2016. Systemmedia har uten unntak unnlatt å publisere eller vist interesse for å opplyse det norske folk om konsekvensene av denne avtalen. Hederlige unntak var og er uavhengige medier og forskjellige blogginnlegg. Først når interessen og spørsmålene blant det norske folk ble for ubehagelig for den politiske eliten for hva denne avtalen konkret betyr for Norge og Europa, var politikere og systemmedia tvunget til å gå ut i offentligheten og forsvare denne avtalen. I praksis betyr GCM at verden slik vi kjenner den i dag grunnleggende forandres. Uten å overdrive betyr GCM det irreversible selvmord for de forskjellige kulturnasjonene i Europa. Og det store paradokset her er at fundamentet for FN var statenes suverenitet. Med inngåelsen av avtalen utarbeidet av forskjellige NGOs og FN eroderer statenes suverenitet. Det offisielle Norge, med marionettene i regjering og storting, forsvarer denne folkefiendtlige avtalen og har bekreftet at de vil undertegne GCM. Selvsagt propaganderer og forsvarer systemmediene sine foresatte og herskere som sitter på pengesekken, og som disse løgnerne er totalt avhengig av. Avtalen mellom politikere og systemmedia er helt åpenlys og gjennomskuelig. Vi politikere gir dere, media, informasjon og økonomisk hjelp, og dere støtter oss. Uten denne offisielle hjelpen er det i dagens medielandskap vanskelig for enhver mediebedrift å overleve. En objektiv og kritisk journalisme overfor sine velgjørere i regjering og transparens programmert rundt tema GCM. FMI finner det legitimt å benytte ordet systemmedia overfor de etablerte mediene, og vi vil fortsette med det. Politikere, byråkrater, forskjellige NGOs, EU og systemmedia, dere er for alltid skyldige. GCM-avtalen er det første skrittet til å legitimere migrasjon som en menneskerett, og denne retten vil da stå over norsk statsrett, hvilket betyr at Norges suverenitet ytterligere reduserer. FMI understreker selvsagt at retten til å søke asyl er legitim, men migrasjon er ingen menneskerett. Ved en undertegnelse vil man fordre og legitimere både illegal og legal immigrasjon. Dette er ikke i det norske folks interesse. Norge og andre land som undertegner avtalen vil forvandles til et innflytningsområde og opphøre å være suverene stater, om de noensinne var det. Denne globale folkefiendtlige
avtalen innebærer at hver som ønsker å emigrere fritt kan reise til Europa og selv bestemme hvilket land man ønsker å bosette seg i. Disse landene da forpliktet til å forsørge de nyankomne kulturfremmede økonomisk på lik linje som sin egen etniske befolkning. Totalt består avtaleteksten av 34 sider, hvorav 23 hovedpunkter konkret definerer hva avtalen innebærer. Noen få eksempler. Punkt 5. Sørge for tilgjengelige og fleksible veier for regulær migrasjon. Punkt 7. Adressere og redusere sårbarheten for migrantene. 11. Integrere, sikre og koordinere grensekontrollen. Punkt 15. Sikre grunnleggende tjenester for migranter. Punkt 17. Utrydde alle former for diskriminering og promotere en faktabasert offentlig diskurs for å forme oppfatninger rundt migrasjon. Som avtalekastet populerer, citat, migrasjon var alltid kilden til velstand, innovasjon og en bestandig utvikling. Grensene skal også avvikles og erstattes med, citat, koordinert grensemanagement, sikre og regulære grensepasseringer. Alle disse 23 avtalepunktene må Norge avvise. Hvorfor skal Norge gi sin tilslutning om eksempelvis punktet om at Norge skal tilpasse standarden sin til resten av verden? Snakker vi her om standarden til Somalia eller Saudi-Arabia, hvor steintidssalafistene dreper opposisjonelle, og hvor sharia-loven praktiseres med blant annet offentlig hengning, pisking, kvinneundertrykkelse og avhuggede hender? USA, Australia, Ungarn, Polen, Bulgaria, Østerrike, Kroatia, Belgia har allerede bekreftet at ikke under noen omstendighet vil undertegne GCM. Tsjekkias statsminister Babis vil heller ikke undertegne og sier, citat, «Pakten er en trussel mot Tsjekkias sikkerhet og suverenitet. Ingen skal bestemme hvem som skal bo og arbeide i vårt hjemland.» Israel sier offisielt, hvorfor skal Europa undertegne denne avtalen? Vi undertegner ikke. Det er mer enn tvilsomt om Slovakia, Slovenia og de andre baltiske statene undertegner. Italia, som nå har en fornuftig regjering som setter Italias interesse først i motsetning til de menneskene som sitter i den bygningen bak oss, vil ikke undertegne, og dette har vi første informasjon fra våre partnere i La Lega i Italia. Danmark og Schweiz diskuterer fortsatt, men tenderer til å si nei. Da er det interessant å ta en uttalelse fra den respekterte og renommerte sveitsiske jusprofessoren Hans Ole Vogt, som viser til kjernen i avtalen. Citat, en universell rett til å bosette seg hvor man vil, citat slutt. FMI forlanger at vi redder vårt Norge og våre grenser, vårt folk, vår kultur, vår rettspraksis, vårt språk, levemåte, våre europeiske røtter og vår rett til å leve som nordmenn. De som våger å kritisere denne folkefiendtlige politikken vil i fremtiden gjøre seg straffbar. Dette også ifølge avtaleteksten i GCM. Avtalen forlanger mediesensur. Konkret innebærer det at denne appellen fra meg og FMI ikke kan holdes i januar 2019 uten at FMI blir anmeldt for rasisme. Slik står det jo i avtaleutkastet fra FN. Migrasjonspakten betyr slutten for frie og uavhengige medier. Men disse menneskene i FN, EU, i de forskjellige parlamentene og statene i denne verden og Europa, de har bygget en totrinnsrakett. Og den nye katastrofen
Det er FNs nye globale flyktningsavtale, CRRF, altså Comprehensive Refugee Response Framework. Og denne flyktningavtalen, CRRF, er like farlig som migrasjonsavtalen GCM. Norge og Europa vil bli et innflytningsområde for millioner av kulturfremmede. Har vi ikke nok eksempler på mislykket integrering og parallellsamfunn i Norge og Europa? Hvilke mål forfølger egentlig regjering og storting? Hvorfor ønsker de å utslette Norge som selvstendig nasjon? FN, EU og 176 stater vedtok siste uke tilleggsavtalen CRRF, som skal undertegnes i desember. Stortinget bak meg har ikke hatt en debatt om denne avtalen, og det norske folk er ikke tilstrekkelig informert om en ytterligere uthuling av nasjonal suverenitet. Vi har selvsagt ikke funnet en eneste reportasje om denne nye avtalen i norsk systemmedia, selv etter 2 års forhandlinger. Men det finner ikke vi i FMI merkelig, da vi vet hvilken folkefiendelig agenda den statsfinansierte indoktrineringsmaskinen forfølger. Uansett, vi i FMI, vi har mot, forstand og vilje til å presentere hva systemmedia ikke vil at du skal vite. Spørsmålet er kort og godt om regjeringen Solberg er frekke nok til å undertegne også denne avtalen uten en offentlig debatt. En norsk regjering er forpliktet til transparens og informere sine lands borgere om viktige vedtak som gjelder nasjonens ve og vel. Det står kort og godt i vår grunnlov. Hvis denne avtalen blir undertegnet av det offisielle Norge uten at folket blir informert, er dette stikk i strid med norsk lov og har selvfølgelig et strafferettslig aspekt. Men hva innebærer denne nye globale avtalen for flyktninger? Altså, i desember 2018 er skjebnemåneden for nasjonen Norge og flere andre nasjoner i Europa og i verden for øvrig. Da vil det bli avstemt over disse to forskjellige avtalene. Først den beryktede GCM-avtalen for migrasjon i Marokko, som betyr slutten på det Europa slik vi kjenner det. Videre skal avtalen for flyktninger, CRRF, undertegnes i FNs hovedforsamling i midten av desember. Begge avtalene er riktig nok ikke rettslig bindende, men de statene som vil undertegne har politisk forpliktet seg til å gjennomføre punktene i avtalen. USA vil stemme nei i New York, og FNs USA-representant Kelly Curry sier at de ikke under noen omstendighet vil stemme for en avtale som reduserer USAs suverene rett. Flyktningavtalen CRRF omfatter 4 konkrete mål. 1. Minske flyktningstrømmen til mottakerlandene. 2. Stimulere flyktninger til selvstendighet. 3. Fri reise, altså resettlement, og utvide humanitære hjelpeprogram for en reise til andre land, i hovedsak Europa. 4. Skaffe forutsetninger slik at flyktninger uten fare og med verdighet kan reise tilbake til sitt hjemland. Og denne globale avtalen for flyktninger består av 2 deler. 1. En omfattende plan for flyktningshjelp, CRRF. Norge har allerede gitt sitt samtykke til dette under forhandlingene i New York. Aksjonsplanen som denne avtalen omfatter er 1. Forbedre flyktningenes mulighet for helsehjelp og skolegang. Flyktninger skal integreres og kunne jobbe eller få økonomisk, altså NAV-støtte, slik at de blir mest selvstendige. Hvordan kan være selvstendige når de får NAV-støtte da? Punkt 3. En integrering av flyktninger i mottakslandet. Mottakslandet skal støttes økonomisk. Punkt 5. Økt satsing for humanitære hjelpeprogrammer. 6. En økning av eksperter og fagpersonell for å bistå flyktninger. Verdenssamfunnet skal avlaste mottakslandet som i all hovedsak er fattige stater. Totalt er ca. 68,5 millioner mennesker på flukt, dette ifølge FN.
Mer enn 80% av alle flyktninger har et temporært opphold, eksempelvis I Kenya, Jordan, Bangladesh og Colombia. Avtaleteksten lister opp forskjellige hjelpetiltak som en biometrisk registrering, studentvisa og en grense mellom hjelpetrengende og guerillasoldater fra IS, Taliban, Boko Haram og andre muslimske og ikke-muslimske terrorister som oversvømmer disse fattige stakkars landene. Hvordan FN skal gjennomføre dette konkretiseres selvsagt ikke I denne avtalen. Men konsekvensene flyktningsavtalen CRRF innebærer vil være at rike land I Europa og Nord-Amerika blir forpliktet til å motta flyktninger og terrorister fra fattige tredjeland. Konsekvensene den totale ødeleggelsen av kulturnasjonene I Europa. Flere FN-konferanser og flere forpliktelser for Norge. For å realisere denne avtalen vil FN starte et globalt flyktningforum med start I 2019. Dette forumet skal finne sted hvert fjerde år I Genève. Der skal beslutninger vedtas, og deltakerne skal vedta nye økonomiske hjelpetiltak som FN finner nødvendig. Alt skal visstnok være frivillig, og landene skal selv bestemme hvilken økonomisk støtte de vil bidra med. FMI betviler selvsagt dette, da Norge som betalverdensmester vil nok bidra med det FN ønsker. Norge har jo som andre land gjennom flere tiår bidratt med utviklingshjelp, og man skulle kunne forvente at en positiv utvikling hadde funnet sted I mottakslandet. Noen steder kan man selvsagt vise til enkelte positive utviklingstrekk, men dette står ikke I forhold til de enorme summene som overført. Vi I FMI frekke nok til å påstå at den eksisterende utviklingshjelpen kan omdøpes til underutviklingshjelp. Konklusjonen. Initiativet til CRRF-avtalen kommer fra forskjellige NGOs og FN uten en demokratisk legitimasjon. Avtalen nevner bare rettigheter for flyktningene og forpliktelsene for mottakslandene. I praksis dette et fordekt omfolkningsprogram for ikke-skolerte næringslivsreisende og fattige flyktninger. Kommende flyktninger får fulle rettigheter til sosialhjelp, skolegang, helsevesen, tolker etc. uten å ha betalt en krone inn til Norge. CRF nevner heller ikke farene for den indre sikkerheten og økt kriminalitet I Europas nasjonalstater. Problemene ved et integrasjon som kulturfremmede representerer, det nevnes overhodet ikke. CFFR vil representere et incitament for en kraftig og farlig kulturfremmed innvandring til Norge. Mediene skal oppfordres til å presentere hvilke fordeler innvandringen innebærer, og at flyktninger en berikelse for norsk kultur og samfunn. Jeg kommer til avslutningen nå. Spørsmålene til regjering, storting og systemmedia. Det endelig målet deres at alle Europas innbyggere skal inneha et pass utstedt av FN eller EU? Hvorfor skal CRRF-avtalen vedtas av den norske regjeringen når Norge har vedtatt både Genève-konvensjonen og har nasjonale asylregler? Hvorfor ble det aktive norske samarbeidet rundt denne avtalen for tid både I regjering, storting og systemmedia overfor det norske folk? Hvordan definerer FN hvem som flyktning og hvem som migrant? Hvorfor Norge tjent med en voldsom økning av mennesker fra andre religioner og fremmede kulturer? Hvorfor kan ikke den norske befolkningen si sin mening gjennom en bindende folkeavstemning? Demokrati farlig nå? Det er urovekkende at personer som man skulle kunne forvente innehar intellektuell kapasitet nok til å analysere avtaletekster og foreta en rasjonell konsekvensanalyse, fremstår som totalt uvitende eller forsøker å påstå at GCM og CRRF ikke utgjør noen fare for Norge og Europa. Løgne!
til disse personene presentert og avslutt, og vi som samlet her I dag vil aldri gi opp og kjempe for sannheten og vårt fedreland. Støtt en aktiv norsk motstandskamp sammen med Folkebevegelsen mot innvandring, FMI. Norge vårt! Takk for oppmerksomheten.